Over hodet når verden fargeløs og alt grått. Går jeg rundt og ser opp på hver eneste blokk. Er det høyt nok til at det brekker nakken? Hvis jeg hopper vil jeg dø når jeg treffer bakken. Klarer ikke se poenget med alt jeg må fortrenge. Doper ned mitt svarte sinn og tvinges til å passe inn og stå opp. Gjør